Kalle Blomkvist! Kalle Blomkvist! Hvordan skal det her gå? Kalle! Kalle Blomkvist! Ja, jeg er her! Det var enda godt du kom. Det var jammen flaks vi fikk tak i det. Ja, hva er det? Har du ikke hørt det? Det skrekkelige som har skjedd. Det er så fælt, så fælt, så fælt. Vent, hva er det som er så fælt, så fælt, så fælt? Det er noen som har stjålet hele kassa på banken. Hvert eneste røde øre. Men da var det fælt. Det er jo det jeg står her og sier jo. Ja, men hvordan var det her foregikk da? Det skjedde for cirka en time siden. En svartkledd person kom inn i banken med maske foran ansiktet og revolver i hånda. Og så skrek han, opp med henne! Nei da, Kalle. Det var ikke du som skulle opp med henne. Det var kassereren i banken, forstår du vel? Opp med henne, skrek han! Skrek virkelig kassereren i banken opp med henne? Nei, nei, nei. Ok. Det var banktyven som skrek det til kassereren, forstår du vel? Opp med henne, skrek han, og sikta med pistolen. Og da gjorde kassereren opp med henne, og da tok banktyven hele kassa med alle pengene og stakk av. Og ja, her står vi. Her står vi! Men hva skal vi gjøre da? Fakketyven, så klart. Nettopp. Det var derfor vi måtte ta tak i det. Du får hjelpe oss. Jeg får vel det. Som vanlig. Dere klarer dere ikke uten moi. Nei, hvordan skulle vi greie oss uten mesterdetektiv Blomkvist? Ja, men jeg skal i hvert fall ha øynene med meg, og så fort jeg ser en mistenkelig person, så setter jeg håndjernet på han. Det er fint, Kalle. Hvis du ser en person med maske foran ansiktet, så piss på han bare. Nei, han har nok ikke på seg svart maske lenger. Han har nok kledd seg ut som en ugjenkjennelig. Tror du virkelig det? Ja, han har nok kledd seg ut som en gammel dame, eller hva som helst. Ja, ja. Jeg stoler på det. Morgen så lenge, så skal jeg bare gå og gjøre en til fengsel, så alt er klart å sette tyven inn. Ja vel, ha det bra. Ja, ja, da er det bare å komme an alle skurka banditter og få kledde røvere med mesterdetektiv Kalle Blomkvist, en gutt på bare 13 år. Lurer dere ikke om dere aldri er så fint maskert. Her som en gammel dame som jeg aldri har sett før, og jeg som kjenner hver eneste lille katt her i byen. Og nå lysner det. Det der er jo selvfølgelig banktyven. Og det lyser jo på lang vei at det der håret der ikke er ekte. Og så den der kurva, det er selvfølgelig der hun har gjemt alle pengene. Men hva skal jeg gjøre nå da? Når politikonstabel Bjørk ikke er her. Nei, vent. Jeg har det. Jeg sniker meg inn bakfra, og så svipp napper jeg av parken. Hva er det du holder på med? Din rampunge! Skammer du deg ikke? Hallo? Svar da, gutt! Svar! Jeg burde skarre. Jeg mener at jeg skulle burde. Du skulle bare hva for noe? Du skulle bare rive av meg håret? Ja, nettopp. Jeg skulle dra parken av banktyven. Veldig overbevisende. Du skulle dra på rykken av banktyven. Men i stedet så står du her og river av håret på meg. Ja, jeg mener, unnskyld, men det var veldig dumt for meg da, at håret ditt sitter fast. Jeg mener at det ikke er en parrykk, at liksom... Slutt! Skammer du deg ikke? Din drittunge! Jeg mener at jeg leter etter noen som har stjålet mange penger, og jeg trodde at du hadde stjålet alle pengene. Slutt! Så... Nå orker jeg ikke noe mer av de her frekkhetene dine, altså. Nå går jeg til politiet og melder fra det på sekundet. Så sånn som heter Frida Fagerlund. Nei, vent! Jeg kunne jo ikke vite at du heter Frada Frigelund. Frada Frigelund? Jeg heter ikke Frada Frigelund. Jeg heter Frida Fagerlund. Nei, jeg mener jeg heter Frag... Nei! Nå har du gjort meg helt forvirra! Nei, nå må du hjelpe meg litt grann her. Jeg heter Fraga Frida Fagerlund! Jeg heter Frida Fagerlund, og nå går jeg til politiet med en gang! Nei, vær så snill da! Det gikk da fint. Lommene stappfulle av penger. Ikke dårlig. Opp med det, sa jeg. Og det var jo bare til å plukke til seg penger. Men nå gjør det å komme seg ut av byen uten å bli tatt. Politiet passer på overalt. Godt jeg har revolveren min. Nei, men hvem er det vi har her? Er det ikke banktyven personlig? I lovens navn er arrestere deg. Opp med henne! Opp med henne, så skyter jeg! Nei, nå, kjære snille tyven, ikke skyt. Ti stille, så skyter jeg på flekken!
Det ikke en eneste flekk over hele meg. Altså, riktig nok, det dripper kanskje en liten fleskeflekk på meg I morges, men det tørker jeg med det samme, så det blir helt umulig å skyte mot flekken. Det går ikke andre boller. Hva med det tullprater andre boller her? Var det andre boller du sa? Ha! Bravo, Kalle. Du kom sannelig det rette øyeblikket. Det gjorde nok. Han holdt jammen på å skyte meg på flekken, selv om jeg ikke har en flekk. Nei, ok, ja, jeg så det. Men jeg skal bare få tatt den her revolveren fra han. Jeg foretrykker ho. Ja, jeg bryr meg ikke. Å, herregud! Fort! Ok, jeg skal bare få satt han I arresten. Har du håndjern? Nei, der blir jeg stum. Du kommer ikke enda. Jeg skal ta det! Å, kjære det dere kaller, jeg kommer og hjelper deg med det samme. Nei da, du! Hallo, du ser jeg må hjelpe Kalle. Nei, først så skal du hjelpe meg. Ja, med hva da liksom? Han der guttungen der, han prøvde å rive meg håret han. Hallo, du synes ikke det lovlig? Det det finnes vel en lov for det? Ja, men ikke, det vel ikke lov å rive folk håret? Nei, men... Du må jo få lov til å være på hodet. Ja, men samme det. Ja, men akkurat... Samme det, nei. Nei, håret mitt må få lov til å være på hodet mitt. Hva skjedde nå? Hvor jeg? Jeg husker ingenting siden jordskjelvet kom. Hvor du? Du ligger oppå meg, og jeg bor besvim. Og jeg ligger oppå banktyven, og han blir flat som en pannekake. Ok, men jeg skal flytte på meg. Bare dame her vil gjøre det først, da. Jeg kunne gjerne flytte på meg, hvis noen kunne fortelle meg hvilken sko som var mine. Det de svarte skoene der, ser du vel? Dame, ja. Ja. Du kunne jo bare sagt dem en gang. Ja, tyven, du får vel reiste du også da? Nei, nå gir jeg opp når det kommer et lass med digre, tunge mennesker og velter seg over én. Der liker å tilgi seg. Ring etter en politibil og skjønner til det mest koseligste og moderne fengsel dere har. Ja, ok. Bra. I lovens navn, du arrestert. Så vel det da. Nei, vent, pengene! Pengene! Så masse penger. Jeg tror jeg blir rik. Endelig! Jeg tror jeg kan kjøpe meg en katt!